Mitt sterkeste minne fra 60-åra Billy Grahams tale på storskjerm i Njordhallen. Litt flau for å si det, men hans tale over den bortkomne sønn fikk alle, eller de fleste, som var i Njordhallen den dagen, til å føle seg relativt bortkomne. Og den ungdommelige utskeielsen i Njordhallen gjorde at min himmel ble litt trang. Og det medførte at min mor et par år senere intervenerte, som vi skjønner i disse dager, mødre er viktige i politikken, og kjøpte under en åpen himmel til meg. Det var fantastisk lesning. Særlig kapitlen om humanisme, Nansenskolen. Det greip så dypt at jeg valgte å skrive særoppgave om Christian Schjelderup på Sinsen gymnas. Men jeg fikk også lyst til å reise ned og besøke han i Kristiansand. Og jeg skriver, «Hei Christian, kan jeg få komme og slå en prat?» Han svarer tilbake, «Velkommen skal du være», og jeg reiser ned. Da hadde han ikke lov til å komme på talerstolen i Kristiansand. På grunn av sin aktivitet som biskop, meninger, standpunkt, holdninger, han var frarøvet den muligheten. Han hadde derfor god tid til meg. Han forteller jo alle historiene, ikke minst de vakre, prinsesse Kuan Yin, som ikke ville inn i himmelens port før all lidelse var forsvunnet fra jorden. Men han forteller også historiene som ikke står i biografiene. Og blant annet han skulle til Kina. Hans bror Harald var bekymret. Og du må ta med deg en revolver. Christian var en kjent pasifist. Det var helt utenkelig å ha med revolver. Men for den broderlige freds skyld legger han en revolver på toppen av kofferten. Problemet var han ble tatt i tollen. Han forteller om etter han søkte prestekallet Værøy Røst, hvor han som eneste søker fikk avslag, reiser han i fortvilelse til Buenos Aires og havner på en spillebule. Først vinner han og blir bitt av basillen, og så begynner han å tape alt han har vunnet, og som en god gambler er det da bare å hoppe i taxien tilbake til hotellet for å hente påfyll. Mer penger. I det øyeblikk så kommer Nora inn. Nora er da husholdersken fra Hamar Bispegård, som han giftet seg med i 1954. Da spør en journalist, «Hvordan er det, Christian? Hvordan føles det?» Og han svarer, «Dette skulle jeg ha gjort mye, mye før.» Nora kommer inn og sier, «Christian, Christian, du kan da ikke fortelle ham alt.» Jeg sitter der spent og vil høre mer, men med Nora i rommet så avsluttes historien slik, «Da jeg kom tilbake på hotellet, skjønte jeg galskapen i dette. Jeg besinnet meg og la meg til å sove.» Det var en historie fra Ringsaker. Det var biskopen skulle på besøk, og bestyrerinnen går rundt, og hun sier, «Du, biskopen kommer. Kan du ta skoen inn på rommet?» Og gamlingen sier, «Jeg har hørt mye om denne biskopen, men stjeler han også?» Arven fra Schjelderup kan summeres veldig kort. Gå inn i din tid. Gå inn i deg selv. Ta ansvar. Gjør noe. Gjør noe med det som truer menneskeverdet. Og derfor lot huset hans. Jeg hoppa, jeg dansa, jeg løp gjennom gatene. Og det var for meg veldig viktige år som har hatt enorme konsekvenser for arbeidet senere. Mitt stormende ungdomsliv, det var etter endt skoledag på Sinsen. Jeg løper bort til Grorudbussen, 30-bussen, som gikk fra Grorud til Bygdøy, kjører ned på universitetsbiblioteket, går ned i kjelleren, og der sitter jeg og leser gamle årganger av Fritt Ord. Artikkelen «Mennesker i nød» av Schjelderup, 39-årgangen, og ikke minst det siste nummeret i 1940,
hvor han skriver om ærefrykt for livet. Dette var på den tiden organet for Nansen-skolen. Han skriver om ærefrykt for livet, og han formulerer det så enkelt. Han sier, «Jeg drømmer om et menneskenes samfunn, der alle har like plass, og alle har like rett.» Det er så enkelt formulert at Steve Jobs ville blitt misunnelig. Det var veldig naturlig å begynne på Nansen-skolen. Carl Christian, du ville sagt, det er innsikt i nødvendigheten. Og året på Nansen-skolen var bare en fortsettelse av i Christian Schjelderups ånd, under en åpnere himmel. Det å lese alt det jeg hadde tid til på genmaset. Den gang var det Framtiden i våre hender, Erik Damman, det var økopolitiske sosialismen, Hartvig Setra, kapitalismens utviklingssystem, Bruno Hersch, og gjesteforeleserne som kom. Det var faktisk et veldig viktig, det var en viktig bestanddel på Nansen-skolen gjennom alle disse ti årene. Og jeg husker Bernt introduserte seg som noe av det ypperste norsk borgerskap i Kongsberg hadde produsert. Jeg skal gjøre en lang historie kort. I løpet av de neste 20 årene reiste jeg ut i verden, men var alltid dratt tilbake. Og som Kristin sa, det er litt av en ungdomsforelskelse. Og jeg vender til og med tilbake og skriver min doktorgrad i bygningene på Lillehammer. Altså min ungdomsforelskelse har i aller høyeste grad blitt i meg gjennom livet. Og da Inge i 94 tar initiativ til Nansen dialog, så trodde vi han var gal. Han snakket med oss alle. Dette er helt sant. Det var vår respekt og vår lojalitet til Inge som gjorde at vi gikk med på det. Men mange av oss snakket sammen om, nå er Inge i ferd med å tørne. Den turen til Sarajevo i 94, den gjorde litt for sterkt inntrykk. Men takk og pris, Inge, for at du hadde det motet. Og nå takker jeg på vegne av tusener av mennesker i det gamle Jugoslavia. De neste 10 årene så bygde vi opp et veldig godt og varmt forsoningsklima på Lillehammer. Og det var spesielt sammen med to unge, vakre kvinner, som het Vanja Pestoric og Heidrun. Veldig bra! Og jeg tror ikke at dere er klar over hvilke etterdønninger jeg opplever etter det arbeidet vi gjorde sammen det 10-året. Det er langt flere som sier hei til meg på gata i Sarajevo enn det er i Storgata i Lillehammer. For å hoppe til konklusjonene, vi har en stand der ute, og der kan dere selv lese litt om dette arbeidet og hva vi har gjort, og det er også noen filmer. Men for å hoppe til konklusjonene, jeg tror faktisk mer enn 2000 studenter fra Vestbalkan har vært registrert som studenter på Nansen-skolen. Hva skjedde på Nansen-skolen? Hva var det som gjorde en forskjell? Mange ting selvfølgelig. Det å bo på internatet, det å spise sammen, som dere vet, dere som har gått der, Nansen-skolen er en skole døgnet rundt. Klart det var viktig. Og det var viktig å komme seg ut, men det som kanskje var det viktigste, også for deltakerne fra Vestbalkan, det var å komme under en åpnere himmel. At mellom disse trange åsene rundt Mjøsa, så ble ytringsfrihet ikke bare et prinsipp, det ble en erfaring. For det var mulig å si, tenke, tanker. Kanskje de hadde tenkt det før, men her kunne de si det høyt. Og den inspirasjonen disse tok med seg hjem, har i dag resultert i 9 Nansen-dialog-sentre. Det er en ny utdanningsmodell for integrert utdanning. Flere språk, multietnisk, som nå implementeres i en rekke skoler i Makedonia. Det er med på å legge grunnlaget for en endret utdanningspolitikk i Makedonia. Vi har flere skoler som heter Fridtjof Nansen. Vi har 2 volleyballlag i Geitze, som er multietniske, og de topper sin divisjon. Det er det man kaller profesjonalisering av laget.
Vi har tre Nansen bibliotek. Jeg tror faktisk at Christian Schjelderup hadde vært veldig stolt hadde han sett dette. Og det klart at jeg også i ettertid, Inge, ser at du heller ikke hadde noe valg i 94. Det var innsikt i nødvendigheten. Fordi at hvordan kunne Nansen-skolen, som nærmest var programforpliktet til å forholde seg til Europa og krigen i Europa, være passiv den gangen. Men i dag, 20 år senere, så tror jeg faktisk at vi har utarbeidet en måte å jobbe på. Arbeide med forsoning som har konsekvenser langt utover Vestbalkan. I 2010 dannet vi Nansen Fredssenter, og de siste årene har det vært mennesker fra Nord-Irak, Afghanistan, Somalia, Midtøsten. For noen få dager siden, mandag, sitter jeg i Betlehem. Vi kan nå muligens få et gjennombrudd når det gjelder dialogen mellom Fatah og Hamas, og jeg snakker med en mann som muligens kan bli den neste president i Palestina. Det betyr at langtidsarbeid, langtidsinnsats fra alle på Nansen-skolen er nå kanskje i ferd med å gi resultater som kan starte en ny epoke hvor Christian Schjelderup til og med kanskje ville snudd seg i grava. Så min mor, hun gjorde et klokt valg i 1971 da hun gikk og kjøpte Under en åpen himmel. Og det at himmelen har åpnet seg på Nansen-skolen for oss alle, og alle disse menneskene fra resten av verden, det er i grunnen fantastisk. Så hjertelig, hjertelig takk, mor.